Kom igjen, kompis. Du kan klare det. Konsentrer deg. Geodude, jeg velger deg. Geodude. Oi, hva slags Pokémon det? Geodude, steinpokémon. Ser litt ut som en fint stikkel med armer. Det svak og flest Pokémon. Ok, Bulbasaur, kast blader på han. Geodude, nei! Jeg tror du skal gi meg noe. Ja, det jo riktig. Ta meg med. Nei, æsj, du er jo sikkert 20 år eldre enn meg. Vær så snill. Ok! Senere på dagen. Se på hvor han bytte. Han er fred og ingen fare. Han vet ikke at han blir sett. Vi er så kule. Balbasar, bruk en lydløs giftig frø-greie. Vær så snill. Oh yeah! Vil dere ha noe å spise? Jo, men du er vel ingen kokk? Jo, det viser seg at det man må gjøre er å bare putte ting i en gryte og koke det opp. Det er sykt enkelt. Senere på dagen! Æsj, nå er det middag! Morra di er middag! Æsj, Ketchum! Nå kommer det her, unge mann! Stopp! Åh, nei, ikke dere teitinger igjen. Jo, og se hvem vi har. Pika, pika. Pikachu, åh nei. Selv om jeg ikke har brydd meg så veldig mye om deg i det siste, så er det fortsatt min beste venn. Ha. Gi oss dine Pokémon. Ikke uten en Pokekamp. Bulbasaur, Solar Beam. Team Rocket vil blåse av sted igjen!